så det her er papp, og den er tegnet i et teleprogram, og så har vi skjært ut delene med laser. Og så er det deler som også er printet ut. Og det er egentlig hobby-servoer, sånn som folk bruker i fjernstyrte fly, og litt plastkule med litt maling på. Fire batteri, en liten hjerne som sitter midt inni her, og så er det to sensorer som gjør at den kan styre seg unna alle objektene vi møter på. Hele ideen med PAP var jo at vi skulle få andre kunstnere til å dekorere det, og få oss barn til å få lov til å dekorere PAP. Og tolke den på sin egen måte.